Det er vanskelig å formulere tankene sine. Men det vi snakker om er egentlig muligheten over det. Jeg tror det er det som er essensen i folkeskolen. Du har en samlet en gang personer som ikke vet hva de gjør. Hvor alle er like. Alle er i relativt samme situasjon. Men går håndball eller kickboxing. Aldri seg selv, det var godt ønske om at alle andre skal ha det bra. Du setter seg en avdeling med folk i samme situasjon, og det er mellomrommet mellom studiet som jeg tror gir alle en hver en god mulighet til å bli mer kjent med, ikke bare seg selv, men andre. Og samtidig som jeg tror det er slutt nå, så tror jeg virkelig at dette er noe som kommer til å fortsette. Forholdene kommer til å være livet ut.